Kanskje det som bytter. Men du ikke suttja hvordan matna ikke ed kan hava. Til at ikke øyder matne. Hva hadde du til matna? Det kommer fra matnavur til grundåret. Matnavur. Det merker det som hever vi mæta gjerra. Matnadur. Matnad. Og det året det søystidlast vi kostnavur, honavur, donavur. Og her kommer matnavur. Matnavur. Kostnavur. Det som hever vi kosta gjerra. Matnavur, det som hever vi mæta gjerra. Jeg vil ikke vite slukan kostna. K-O-S-T-N-A-Ed. Folk vet ikke at et ed skal vi enda her en gang. Altså, jeg sitter og diskuterer det med folk. Jeg tror ikke. Jeg sier at det er ed. Jeg kvitt her. Ja, til man hikker på svengst og islengst. Kostnad, kostnader. Og slukan kostnad. Jeg vil ikke vite om slikan kostnad. Er ed i endan. Det kan ikke være ordentlig ed i endan her. Og tar veit og så nek til matna. M-A-T-N-A. Ordentlig øyder matne. Ta øyder matna vår. Ta ed. Så tek du o endingen av. Så matnad etter. Matnad. Jeg skriver matnad vi ed. Tog jeg har vi uslengst inn i bøynen og halt inn i rauden. Jeg har grivet ned i økra norren og malslig raud. Og jeg har sett at så har jeg bygd tjei år i Øslandet, kom etter til farger, så synes jeg at det er fullt av bastardene i føreskånd. Fullt av bastardene i føreskånd. Men, hikker du på året hone, så enda det vi i. Hone. Vi hadde indeslig en hona, ha uke en a. Men, du kanst òsne tåse om hona vi edd. Og ta hugsa du, ta hev du tidsi da fra en ærar stammo, og en ærar raud, eller sånn her, og en øren hotte, hona vår, det som hever vi hona a gjerra. Det som hever vi hona a gjerra, det honaskapur. Det akkurat som kostnavur, det som hever kostnad a gjerra. Kostnad, K-O-S-T-N-A-Ed. Det som hever vi matna a gjerra, M-A-T-N-A-Ed. Du teker det fra matnavur. Matnavur. Det som vi kommer matnai. Det som vi kommer matnai. M-A-T-N-A-D-I. Så kanst du ikke ha bare matna. M-A-T-N-A, det er ikke. Vet du hva? Jeg burde ångan lærere snakka vi om at her. Burde ikke skriva så til fråskapar setri at jeg spyrir dem om at her. Jeg burde ikke slå opp i nekkar i årabok jeg finner det var sånn her. Jeg har mot egna målslige sentur. Det har vi haft alt mitt liv. Jeg spyrir svengst og uslengst da jeg skal avgjera om et år hever edd eller ikke. Jeg slår ikke opp i nekkar bok. Du bøkene vidar slett ikke. Åpenbart det ikke noe fargen som vet at det her. Ja, men jeg vet at det her. Så jeg spyrir ångan etter. Donavur, det O-G-N-A-D-O-R. Dugnadur. Jeg do etter fra øslandskon øysene, men så sutt det svenskon øysene. Kostnad. Ja, men her må være et edd. Kvoi. Ja, men det kommer fra kostnavur av føreskon. K-O-S-T-N-A-D-O-R. Kostnavur. Og i kvørfall.
Ja, men kostnad vi ett i kvannfall. Sjálvande. Det blir ikke annet til. Hva høyde du til matna? Hva merker det? Ja, hva høyde du? Hva mæter vi vukur? Hva høyde du? Hva høyde du hendur? Hva mæter vi vukur? Ja, men så høyde det ett. Kvoi? Tog at det matnavur. Det hva mæter vi vukur. Hva høyde du til matna? M-A-T-N-A-Ed. Sjálvande. Skulle det være M-A-T-N-A, så hei du må sette onkelstene som M-A-T-N-I, til et I-blod til A. Akkurat som hone, et hona, et hona men, jeg kunne godt funnet på å skrive honavur og hvert vi vuker honaje ha uge en A-I ta mestjer honaskapet til at hugga til at hona hvert vi vuker honaje og øysne ha uge en A-ed. Jeg vet at så hoksa man tei høyde hona. Ja, det tattui. Men hvert vi vuker hona i. Jeg har nok sagt det. Hvert vi vuker hona i. Hona vur. Hvert vi vuker hona i. Ha uge en A-ed. Kostnavur, jeg tar langt nevnt. Donavur, donaskapur, donavur. Det skal ikke blandas vi han donavur. Så onkur dona honon. At dona ta mesja hjelpa. At være øynun til handar. At stol og punter hjelpa. At stia, at dona. Det kunne svære til å ønske to assist. Det at dona. Skal du dona der? Ja, så kan man skriva donavur. Donavur. Det er akkurat som kostnavur. Skil du? Kostnavur. Matnavur. Honavur. Det er honaskapur. Kostnavur. Det er kostnavarskapur, kostnavar. Det er kvært og kostar, det er kvært vi vuker tog kvært og kostar, det er kostnavur. Kostnad. Hvis du har sagt disse årene, har lukket som ferdig ut av uslandska giri, så er det kostnader, matnader, hugnader, døgnader. Graupat og i Osland så hessa røtene her, og hessa hattene her. Og hei tås i Osland, hei så sagt, hei så hokse om matnader. Hva var der med til matnad? Matnad. Det kan ikke være bare matna. Hva var der med til matna? Matna? Det er ikke. Det er en bastardur. M-A-T-N-A-Ed. Så skriver eta. Men lukka folk hva hver heldur. Leggen ikke hver heldur. Hvis det maler ikke kan henga saman, hvis det ikke kan være en eller annen systematikker og logikker ut i, så er det bare tvall. Donavur, matnavur, honavur og kostnavur. Det er syskjen. Det er syskjen. Det hører saman. Oppfører seg ånds. Men som jeg sier at hone, det kan hava at han, det finnes ut i hatten. Men matnavur finnes ikke som matne. Det er ikke til. Tog er det, hva høyde du til matna?
det må være MATNA1. Tu det mest kvært høttu der, kvært vi vugur mæte. Kvært høttu der hendur, kvært mæte vi vugur. Kvært høttu der til matnað. Ja. Og et ikke bare en krusedulla. En krusedulla. Og et nekka her. Ja. Ja. Jeg har ikke vita slukan hona. Våst du kvært? Det kan skrivast vi ett, og det kan skrivast utan ett. Jeg har ikke vita slukan hona. Ta det honavur, som merker honaskapur. Det at hona Jeg har ikke vita slukan hona, hugnad. Jeg sier ikke at det finnes du svenskun og islandskun, men at det her. At det her. Og det det også her i føreskun. Hvis du teker det fra honaskapet, at hona jeg vil ikke vite slukan hona ha OGNA1. Men, her var gaur hone ha OGNI, og teker du det herfra, jeg vil ikke vite slukan hona, så kan du skriva ha OGNA. Hatta forstender ongen, hvorst kvoi? Tog man forstender ikke hva det for nekka. Man dår ikke spåra det atter til. Man dår ikke skilja til at et år kan hava tvær ikke tvær røtter, men tvær hatter, og et ett. Altså, vi tog ikke om ett, utan til at skal det være her eller ikke? Og det kan omgang til være, ja, men hva det du sier? Hva det du mener vi? Jeg kunne funnet på å skrive ha OGNA1, og jeg kunne funnet på å skrive ha OGNA. Og jeg kunne forsvære begge. Men jeg har aldri funnet på å skrive MATNA. Det ikke. Jeg sier matna ikke. Men hva tar du til matna, MATNA1, det nekka. Det det som de røyna å skriva. Ikke skriva det rett. Ikke skriva det rett. Og dette innslaget her kunne det godt vise for Johan Hendrik Winther Poulsen. De kunne vise det for Frauskaparsjefen, Farjamålstolten her. Og det nekker som har nekka målslut vidt her, så nikker han. Og sier til Sjur i forstand på hva det snakker om. Det har vi nemlig. Gjør så vel. Og med kom til meg og sørste vi kom. Han spottet i. Du skal ganga skriva. Du skal stave eller neka. Jeg sier bare ikke. Så jeg visste at han tog først å lese eller stave eller skrive eller neka som helst. Så jeg sier bare, jeg helt bare munn. Jeg var ikke at han måneder vi. Ikke vi det kan man ikke. Jo, jeg skriver ikke vi Og så sier jeg det at ikke var ikke jeg sier ikke hei ikke inntil jeg begynner å skrive det vi Jeg har ikke funnet det at øyre har vært. Jeg har sagt det kun at øyre har vært. Øyre har vært. Intet av norskun og danskun, inget av svenskun, ekkert av islandskun. Jeg har omgått lyse det av norrøn, eller fått norrøn, eller nekka som helst, men jeg kan garantere at det vil være enkit, INKIT. Herfra kommer ekkert, herfra kommer inget av svenskun,
Herfra kommer intet. Og herfra kommer INKI-ed av førskon. King James førskon hos er. Hva annet det kan være som det vil. Så jeg skriver ikke vi ed og i førskon King James. Og da jeg skriver A KJV, så skriver det vi ed. Bare og i frekhøyt. Bara för att vara passeliga vid att kvärt. Låt jag inte hva sier. Det gör jag bara. Jag skriver akkurat som jag vill. Det är bara för att understryka det. Vid att kvärt. Jag spelar ångan ett hur jag skriver. Så det kommer hur jag vill. Det stäver så som jag vill. Hvis onkel sier hatt feil. For å stave der. Låt jeg sjukke alt til. Då jag skriva akkurat så som det sier. Og fullstendig annet. Jeg kan skriva blæs i atna. Ongan kommer feil, ongan stave feil. Det er jo vel. Men jeg halde det virkelig dumt og bort og stuft og merkelig. Komma setter komma mitt i tankene, mitt i poengene, mitt i åra strongene som du sier, men tar du et liv ved en setning eller en tanke, så er ofte ikke her. Så er ofte ikke tegn til at år kommer at han har. Til at år kommer at han har. Til fløyte, ja. Jeg setter komma, tar jeg en tanke i livet, og tar jeg hatt var hatta. Hatt var hatta. Så jeg synes, så kommer det komma her. Og så er det til at, så er det midt inn i isen årestronken, skal ikke komme over her, komme her, så anker du sier bare, hva skal jeg? Her nek for nek komma. Nek for nek komma. Komma at en annen kvart år, og så går det teg vekk. Jeg halde kommasettingen, den enska kommasettingen, hon lujist til uslenska kommasettingen. Og det er sinde mor flautande. Den føreska kommasettingen, hon fylgjer danskun faudasporen. Jeg vet ikke hva det er for nekka. Jo, jeg vet at omsøgn, grunnår og ætvidj og alt det der, jeg lærte det her. Hatt er for idioter, som ikke doa, som må lære omkrar idiotregler, for jeg vil høre å finne de tingene. Men vi som skiljer innere sammenhengen, vi som doa skriva, vi suttja for boi at her, hva skal hette skuitboi? Nå så skriver jeg bare akkurat som jeg vil. Og det er hva det gjør. Jeg skriver akkurat som jeg vil. Akkurat som jeg vil. Vi spyrir omgang etter. Det er jo nemlig talefralse og skrivefralse. Jeg har gitt 20 år i folkaskola, 3 år student, fikk 11 i 3G. Skriver 6 suger om føresmål, ongan komma feil, ongan stav feil, så ikke kommer tvattla for mer. Jeg dog at det her. Og jeg halte det være bort. Man var ikke en gang av at matna hever edd. Og så er det nek som skriver ekta vi edd. Det kan ikke ha edd. Det kan ikke ha edd. Det hever han ikke edd. Og ekta vår, hvis man skriver ekta vår, han er ekta vår. Det kan helt ikke ha edd. Det er EKTAOR. Men faktiskt är att brukar du ord i äkta. Så när bäst att säga han är äkta, hon är äkta. Hon är äkta och han är äkta. Det är rätta. Bara droppa så ord ändringen här. Tog att det är så förstår. Hade det lån år. Så bäst bara droppa att alltså ord ändringen här. Så släpper man av vi att det som faktiskt släcker öra ver här. Det kan inte vara här. Det har inte höj mer. Hvis onkel skriver han er ekta vår, EKTAOR, så spyr jeg, hvor gjør du da? Hvor er ekta han? Ja, så er han blitt gifter, låtlanda. Så er han gingen inn i ektaskap, og onkel prestor hever ekta han vi gjør narkono.
Etla gjørst han ekta igjen. EKTAAN. Her er ikke et, her kan ikke være noe et, ikke et er her. Hvordan er du svengst? Jeg bare, høyre svengst, du får øynene lustige. Er det så sånn det er? Og så har vi lyst i ankra bøk, jeg har lyst det varst. Jeg har ikke lyst i bøk av oss av svenskene, jeg har lyst i akkur svengst. Og så vet du, så sånn er hong svengst sammen. Svengst er nesten som uslengst malfrøylige. Og på negva matar er det som uslengst. Norsk kan du gløyma til ferdig hundan til. Svengst er nøklunda, uslengst er fantastiskt. Alt fantastiskt. Først kan finne du bastardar og her der. Du verder virkelig trøttande. Men jeg finner meg ut av den. Og så føler jeg bare at jeg var bedre. Og det er ikke bare det som jeg føler. Jeg vet at det var bedre. Så må jeg skrive så som jeg vet. Og alt de skriver for kjærst. Men det er bare jeg som skriver rett. Blubb, blubb. Jeg snakket med en mann, han nevnte som han kjente, det beste at jeg ikke nevner han. Men det er en talare. En ekveldig gauur talare. Folk støyna til de høyre han. En fantastisk talare. Vel skåren for tungkobanten. Lustar han etter meg det, og så flenner han. Så da dantar etter ui. Men han sier til at han setter komma som han selv ville. Da han skriver seg taler, han skriver bare vi fotlar for, og så leser han det i jøkkenen, og her som han falte, her skal det stekka. Her setter han komma. Her. Han leste at det var komma. Og han sier akkurat, han var pur øyne ved mer at Falkaskolen lærer å kunne sette negg for komma. Negg for negg. 2-3 av dem kunne få skrell. 2-3 av dem kunne få skrell. Det var nejo. Altså, hva er det så løst at vi skriver først, at vi skriver en blæsøy, vi skriver øyne blæsøy, og vi brukar 130 komma. Så tog jeg det til engst, og her er ganske 75 komma oi, eller trus, nek farre. Og du kan lese det enskon, og ja, du får nesten slæ. Lenge setningar, kom her, og punktum. Og først kom komma, punktum. Komma, atlastan komma. Dupp, komma, atlastan. Galt svagt. Og hvis det ikke er 100% rett, så folk støyner folk, du skriver for kjært, og feiler. Skruppa der. Lett ikke gjøre det. Jeg følte ikke, for jeg har respekt for det sånn, at han nytter han ikke. Tog man leser tekster og øren malen, som ikke annet enn først og dangst. Alt skulle vi geng og i hælen og at han har dænen. Gjev meg kraft. Dænen kunne skruppa ut igjen. Etter lort. Takk at dronning Margrethe visser. Omgang kom etter. Ja. Komma skelver av en som, da skelver av en et. Komma skelver av en etla og ditten og datten. Nei, legg en tjoja her. Men skriv i en tekst som skal brukast lukka som et eller annet visast fyrir falskje, du varst. Et eller annet, ja, til dømes, jeg skriver en snehandbøk. Jeg har teknet nek bomerker,
så skriver vi om bømerke, om litenar og oppsettingar hatter og om skriftene og ditten og datten. Ja, så fer jeg inn i folkaskola gire. Ok, nu skriver vi på tammatan. Og så fer jeg jøkken da, ja, her er komma, punktum. Og så bruker man slett ikke semikolon. Man då bare bruker komma punktum. Så skriver vi på tammatan torsdag. Men skriver jeg okkur som skal ut av heimasynet som her, så er det på en helt annan måte. Og det spyr jeg omgang etter. Så skriver jeg mer så sånn her, og i tøygiren som føreska King James er. Og hva sier hon? Hon som enska King James. Og her tryggte jeg til øy, her er du kommet inn i Ludsen så sånn her, at det er ikke alltid lykka. Ikke en gang alltid lykka. Nei. Det kommer an på hvordan det fløyer, det kommer an på hva er åren og 18 og lukka som, ja. Det kommer an på hva du sier. Jeg ofta sier at og øynar blæs jo, her kommer åren which, altså which er som, du vet det? Her kommer åren som, åren which. Så jeg les point til Johan i sista kapitlet, fløyer for which, og jeg var ikke kommet her. Hva er det? Fyllt jeg der ongår reglun? Men bøtjen fungerer fint. Hun kører utmerska. Utmerska. Nei, grunden er tann at Tøyre har haft sin egna sunna fornuft. Og tar har ikke vært bunner av en 6-8-9 folkaskola idiotreglen. Hva skal lære disse 8 idiotreglene her? Så du å skriva. Og så ble alt pressa i jøkkenen sama som topo. Alt ble krasht ut ur øynar topo, og så får det en student hikko på høtte, og sparska ut i samfellet. Ongen du å huksa. Hatta finner jeg slett jo i. Jeg har mot egna høtt. Og min egna bøyn, min egna rigg, trygt til løy, min egna bøyn. Og min egna kepp, som jeg gjenner jo i. Så sier onkur, du sier svengst, du sier dugnad til slett til av svenskun. Hva skal det pjøst at det ikke være? Jeg skal bare skilja hvordan svengst hongur saman. Jeg må ta sier kostnad. Og det er det samme som kostnader. Ja, men så vet jeg, men svengst og østlengst kommer fra Norrøn, og det her det kommer fra. Og så er det såløs her som flokkeren av åren oppfører seg. Og så fyrir stidlig meg, jeg pjøs bare fyrir stidlig meg at jeg kvever så tar, hvis du vet hava et år av før som heter Done. Og det kan sjåvande, det er sjåvande, og i familie vi, altså, det kan spåres aktor til donavur, kostnavur, matnavur, honavur, ja. Falksligur honavur, jaulaligur honavur, det er almindelig jaulaligur honavur her inne. Hva er det? Er det nekka? Ja, det er så sannelig. Det er det som det er. Honavur. Jeg vil ikke vite slik han jaulaligan hona og i løyvenen. H-O-G-N-A-E-D. Sørst du? Ta det kjem fra honavur. Men så hever du også en hotter som øyder hone. Og teker du det herfra? Ja.
så det bara hona, H-O-G-N-A. At hona ser, H-O-G-N-A, ser. Så det her. Det er sånn når man huksar. Og du gauast det altså. Altså, da jeg skriver, så hukser jeg, så fer jeg og jeg gir, svengst, norrent, uslengst gir, som det som føres kommer fra, det her det kommer fra. Og så spør jeg, jeg spør jeg, jeg har bare skilt, jeg finner ikke inn i et eller annet målslitt senter som vi har her bort. Hvordan svengst hunger ser man, og uslengst kjenner jeg til fullene, her har vi bo i 20 år. Og så ser man bare til, ja, men såløsene det her. Såløsene det her. Og så tar jeg det inn. Ja, men hvordan det så føres? Føres det ikke en bastarder av normale. Det kan det ikke være. Det er nok det fire. Jeg finner meg ikke at føres skal være en bastarder av normale. Her som man ikke var oppe til nyer. Jeg var bare oppe og nyer. Jeg var bare oppe og nyer. Og jeg spør mot egne høtt. Mot egne høtt, ja. Tog at mot egne høtt spyr uslengst og svengst. Norsk spyr jeg omgant, dansk spyr jeg aldren. Uslengst, svengst. Jeg spyr jeg uslengst og svengst. Uslengst og svengst. Og her får jeg sværene. Ja. Til det. Først kan ikke være et idiotmål. Og tar setta etter idiotreglen som at ett ikke Jeg har forklaret det her tverferier nu langt, at hona kan hava ikke ett, eller det kan hava ett. Det kommer an på hva du mener vi. Jeg har forklaret det at matna kan ikke ett hava, det må hava ett. Jeg har forklaret det at ekta kan ikke ett hava. Under ångon omstående, det blir til. Og hatt ikke bare ting som jeg halte, hatt ting som jeg void, 100%. Jeg void at det så, hvis det ångan spyrja. Jeg visste ikke få meningen til hæsen, og ja, 3 ut av 5 var samtidig, og så void jeg at her. Nei, hvis det ångan spyrja, jeg void det på forhånd. Hvordan jeg har funnet det av det? Jeg hoksa meg fram til det. Bara vi at hitje ut Donnehilen, estretter og norretter, alla vinn kring. Man skal stelle på sitt egna høtt, annars hever man ikke. Ja. Ja. Nei, det er visst idiotreglene du vorst. Og så hever man forklaringar av djeva folk som det omkant jeg har hørt før. Og man vet man har rett, og det standa bare gapa, det vet ikke. Og skiljer ikke det som man sier en gang. Det er virkelig trøttant. Men det er ikke med til å skrive for kjærst, ta jeg vet betur. Jeg vet betur. Ja. Stottelt er det gal. Rettelig stottelt. Så kan man flenne etter, men han kom til hus. Du gauast. Jeg faktisk skal halda til at så først en lagre kostnad, KOSTNA. Her skal, her stod et edd, så sier onker, hatt du ikke edd det her? Og så sier jeg, jo,
Jo, sjálvandi. Kvoi? Ja, men det er kostnad av svenskun og kostnad av islandskun. Ta må hava et. Og så slår det opp av språtan, og så stender ikke KOSTNA1 her på en, men bare kostnad var samt og et eller annet, og det finner ikke, så vidt det kjørtlig. Men jeg vet, jeg spyrir språtan om nekka som helst. Jeg vet det som vet. Jeg vet det som vet. Språten vet ikke. Språten har noen høyla en gang. Du måste ha den egna høyla. Du måste seta tingene saman og skilja innara samanheng. Til det. Jeg tar denne pizza. Men det som er til at du hugsa om vad. Altså, når jeg lærte meg usvengst, jeg lærte meg ikke svengst til fullnar, men jeg lærte meg uta. Jeg tog det inn. Jeg har ikke busvåret. Jeg har ikke lyst til å holde svenska bøk. Jeg har bare lyst til grønner og jeg har lyst til svengst fra 1400-1500-talen. Malsøvebøker. Og oppetter, og så, det var, altså, og høyre i okkur svengst, så lustig. Og så kommer det inn, og det er bare som samla, svengst, ja, men det, jeg var ikke det Det er samme vi torskon. Tror jeg fremst da jeg flyttet til Østlands, så begynte jeg bøyna å snakke Østlands. Jeg snakker Østlands første dag. Vi taxabilsjåføren. Og det er ofte at Arne visste jeg så snakker jeg tugst. Tog jeg logist. Setningsbyggnaveren, bendingarna og alt. Og som i år logist. Aun, åttan, til akkurat som åne av tuskon. O-H-N-E, åne. Åne til aun. Her nekv gommel år, som vi ikke kjenner i føreskon, så hoksa man, hver kilometer fra? Saddur. Jeg hoksa saddur. Ja, men det er akkurat som zatt av tuskon. Mettur. Zatt. Fullt av sånn, hvis jeg suttje et år, så plasserer jeg det. Hva er det for et år? Så sånn har vi ikke hoksa alltid. Så jeg var 18 år, begynte jeg på det her. Jeg leser en tver bøker, akkur for gang, og ta kordet bare, du tar vaks bare, inntil det. Jeg hoksa om det en 2 år, inntil det simpelthen ikke orsker det mer. Akkurat som, ferdig med det her, tumspår. Og så kom det fram at jeg tog King James, vet du hva? Alt dette målslige kom fram at og så kortet det. og altså, om man skiller ting, vi er samme bare ting vi tenker. Ting som du først på plass, bare vi eggløying. Ja, hatta vøyte, og hatta oppfører seg såles her, og hatta logist her sånn, og såles når vekser du en kunnløyge. Og så leser du av sinter, du lærer 20% via lesa, 90% via hukse om det som du har lyset. Hvis du lyser en bøk, og ikke minnes nekka som helst, så lukker du at du slik leser den. Skilt du det her? Då är det ofta att jag läser en bok eller akkurst. Hvis det är interessant. Hvis det är interessant. Och jag blev trött och lade böckerna samman och så men så kvällt efter och det är interessant som jag läser körskvällen men det skilt inte körtliga. Jag så läser samma kapitel om åter. Du jag läser böckerna för jag skilja.
Och så kan det gott vara att nej, jag tror inte läsa mer om att det här så kan jag och huxa i några veckor om det som jag läser. Inte det simpelt den växer ut ur hötten alltså. Växer ut ur hötten. Det renner jag ögonen, du vet det. Inte det renner jag ögonen. Och som säger där det bara vi är samma bara. Vet du vad hade det ändå bibelst? Ständer Korint. Vi skiljer andliga loter, vi är samma bara andliga loter, vi andliga loter. Sålsna skild och andliga loter. Och jag säger sørste fyrir to säger att vi behöver inte färra ut om Bibeln att spyrja om näka som helst. Det är lika folk kvart sövfröingar och Josefus och kvart näkar fuss näkar de har funnit på att skriva till lika folk Sokrates och Platon, ditten datten. Vi spyrja Bibeln. Vi spyrja era pastor av Bibeln. Samarbeta vi skrift, 2 stykker, 3 stykker, så suttar vi ett halvdar bøylete, og så huxar vi, så speklar vi haltar det upp mot kvarn øron, inntil vi suttar en tredimensionella mynd av en halvdar sannløyga som hever en massa fiddlo, en tenkt, en smakk. Så hever du fengat det. Og så tidser du det, så eter du det, og så gøymer du det. Dupp. Og en kjøyder en kladdnahandel. Så pjatt, det blir stil. Tog du det kladdnavur, klædnaður, så er det honavur, kostnavur, donavur, kladdnavur, bunavur, bonadur. Bune, det kommer fra bunavur. Til hvordan du erst kladdur, hvordan du erst ui buna. Og hvan hatt du erst ui buna. Kladdnavur, det er hvordan du erst kladdur. Matnavur, hvordan metar vi i skiften er. Det er det som det året mersker. Kladdnavur, det er hvordan og hvan hatt, hvordan løys du erst kladdur. Hvordan løys var han kladdur. Kladdnaskapur. Det er kladdnavur. K-L-E-D-N-A-E-D-O-R. Men kladdnahandel, det kan du slett skia. Det kan du slett ikke sia. Utan du har haft et edd i endan der. K-L-E-D-N-A-E-D. Faktisk, annarkort er det kladdnavarhandel. Kladdnavarhandel. Eller kleahandel. KLE er da kleahandel. Så er det vi klægir å gjøre. Men kladdna, utan ett, KLE-DNA, handel, det er bare starter. Det er akkurat som hva høtter til matna, MATNA, det er bare starter. Det er slett til. Til skriva det så, til du vet slett hva det er for nekka. Ungen vet hva det er for nekka. Og så er jeg bytter. Så var signa. Det står til at sitte her og vite at det er akkurat omvendt. Titter en kubbytt og jeg var i sannlagan. Og fyllar etter. Hva er det kvøy? Jeg har hokst om disse tingene inntil det runder utjøkken øyrene. Jeg har bøkstavlig hokst om disse tingene i åravis. Og i åravis. Lise bøker, og hoksa. Og hoksa om svengst og slengst, norrønt, ditten datten. Hva er det? Hver kommer det fra? Kvøy, kvært, du. Inntil bare alt, inntil jeg bare sa, jeg var ikke til en logikker om alle. Og så hugsa jeg ut handave, og handave, og så jeg lett meg ut da. Så løys, nå øy jeg til her. Jeg øy da. Og da er det så løys at vet du hva, andre bøk kan gjøre der neka, du har funnet det.
Så läser du böcker och det är bara, ja. Här snävar inte vad han snackar om. Bästa karaktär väck. Tum ska läsa där mer. Här som var det inte. Det här tum man ska läsa. Vad du hur utlänningar säger? Då säger klädabud. Kläda. En kläabu. Kläa. Och ett kläje. En kläabu. Men hur du då säger KLED klädna búð. Hvað þetta? Hvað þetta? Þetta ikke. Det kunde være KLEDNAED, kladna bú. Men ta det øysnige på starter. Det annarkvart kladna var bú, eller en klea bú. Men en kladna bú, det ikke. Och så var det jag kände förska hoarfärger. Huxnarhotten, jag kände förska huxnarhotten. Det som det öll huxa att du hör mig snacka så där. Det att är stoltor, är upplåstor och jag skulle helt mun och jag skulle gevist vi här för veck. Du skulle låta att vara så till att hotla jamar ett knall ner och hade för ner i hatten vet där. Du kan ikke vite noe, skruppe av det der, hva skal det her? Jantelåen. Jantelåen. Jeg kjenner seg jantelåene inn og ut. Da jeg flyttet til Østland så 93, jeg bor her til 96, flyttet jeg etter 2000, kom så hjemme etter 2003. Jeg bor 4 år i Reykjavik, 3 år i Akerøy, 6 år i Østland til sammen. Da røys noe opp i mer, Fra mjøtnen jeg var oppe etter, jeg fikk rygg, akkurat røys opp. Jeg fikk et ende, jeg fikk en hals, jeg fikk en rygg, jeg fikk bøyn. Og hva det var, det vet jeg ikke. Altså, Østlendinger selvstøver, tar vite ting sjølver, tar trygg på sånne egna kunnløyker, tar vite hva det og hva det øye, hva det kunna, og du vet, Det fikk jeg i øysene. Og du kan si at det på en måte at altså, man skal ikke trygge på seg selv, men det gjør jeg ikke. Jeg trygger på Jesus. Han mot allit og løyve deg, vi vil ikke til frelsene, vi vil ikke til evige løyvene og ødelen tog. Jeg løyde ikke om min egen rettvise. Men hva skal gjøre noe fire med? Hva skal gjøre noe fire med? Det som gjør skal det må gjøre selv. Hatt noe som utlendinger forstanda. Tar ekvillige virkner og trena seg selv og løyte av sånne egno getu, sånne egna dona, det UGNA1, sånne egna dona. Det trest av sin egna dugnad, sin egen getu. Ja. Det kunne føringar lærst. Men skal det nærkant komme her til, så må du klippa nalvastrången ned til Danmark, og gjøre dronning Margrethe farbo at stå i faut i fargen. Alvara til oss. Nå røyser vi, nå vi føringar. Nå standa vi her. Vi skulle overleve her, om vi skulle äta tärra. Så är det här. Ja. Og løyte av sånn egna løyte av at man dår, at man klarar ting, at man kan ting. Det må man gjøre. Det må man gjøre. Donavur. Her var Michel Donavur mittlen manna. Donavur merker, donaskapur. Her var Michel Donavur, DOGNAEDOR. Her var Michel Donavur mittlen manna.
Det merker at menn dodde sånne ting. Det var avfører. Her var Mikkel Donauer mittelmanna. Komma. Ja, han har aldri sett slukan Dona. D-O-G-N-A-Ed. Her var Mikkel Honavur. Her var Mikkel Honavur. Til jólene. Komma. Ja, han har aldri sett slukan Hona. H-O-G-N-A-Ed. Men her var slukur hone i luftene. H-O-G-N-I. Komma. Han er aldri sett slukan hona. H-O-G-N-A. Ikke ed. Kvoi? Tog det refererar til hone. Det viser atter til hone. Her var hone. Han er aldri sett slukan hona. I vil til A. Men sier du her var slukur honavur, han er aldri sett slukan hona, så er det i endan. Her er det i endan. Flenso. At du ångat det hørt før. Ikke en gang 1000 ganger av lærerskole hørt det der før. Jeg vet det vel. Jeg vet det vel. Ja. Hon får når til Klaksvíkar og Matnavar skoj. Matnavar. Hon lærte matna. Hon lærte alt det som vi mæta gjera. Matnavar, mætrøyingar, matnavur, kladnavur, kostnavur. Hon får når til Klaksvíkar og hushaldsskoj at læra matna. At læra alt om matna. M-A-T-N-A-Ed. Alt det som vi mæta gjera, mætrøying, alt det som vi til fadje, alt tanspurningen, til tinge, mæt, matnavur. Ja. Tar void 3000 tons til året til matna. Det skulle brukas til mat. Det skulle røyas til, og det skulle gjeras til mat. Det ble ikke blekka borstur, det ble ikke gjørst til slegv. Nei, det ble gjørst til matna. Ja. Og til gauast, altså. Men matna hever ikke øyder matne. Hvis du hone har OGNI. Han er aldri særslukan hona, til tog at det kommer fra honi, har OGNI, har OGNA. Men hetta brukar vi til matna. Det kan ikke øyde M-A-T-N-A. Det er ikke øyde M-A-T-N-I. Ikke. Men det er noe som øyder matnavur. Det er alt det som vi mæta gjøre. Mætrøying. Og det som vi skulle hava til å ete. Alt det. Matnavur. Kostnavur. Honavur. Donavur. Matnavur. Matnavarskoj. Det er herfra at året kommer. Hetta skulle vi ta til matna. Til matnad. Og så sier alle lærerne at det ikke er hever. Fråskapen sier at det ikke er hever. Språten sier at det ikke er hever. Jeg vet det hever et.
det bare jeg som du vil skrive først? Så byt. Så det lærere som leker meg til grønne Nye Testamentet i atter og flenne etter tog. Kjem du inn her vi hæsson? Atla du inn i misjonshuset vi hæsson? Nei. Så kommer vi bare slett ikke. At det her, at det vil jeg ikke sutja. Du ikke skriva. Jo, du jeg skriva. Det problemet. Jeg vet ikke hva det snakker om, det ikke alls for døkron. Det problemet. Det var størst problem. Jeg har ikke problem. Ikke nækka ting. Onkel sier, hva er det? Her står for lagre kostene. Så sier etter skal vekke, det er ikke etter det være her. Hvor? At ikke bunte. Ikke bunte. Og du gavast. At det etter en parster av stånen. Kostene vår. Etter en parster av stånen. Det er bare at oerendingen er ikke vi her. Men så er det etter. Etter for tog. For han ikke gjør vi om det bundet litt. Du gavast ikke, altså. Ja. Jeg tror ikke bare til folk mer, altså. Og et mer enn det om det bundet litt. Målet, det er bundet. Altså, det er målet. Det er en i et ending. Men for lagre kostna, OSTNA1, til å ikke vi bundet eller avbundet å gjøre. Det er ikke en spørninger. Det at man snakkar om bundet eller ikke bundet, det viser at man ikke målslitt vidt i høver. Ja. Så at, nei. Stål på med deg nåt. Stål på med deg nåt. Og jeg har jo ikke. Språten er ikke. Ikke året bøk har noe hødd. Her standa bare året her. Det er tog høyt som leser. Det er tog høyt som hukser. Ja, da burde det gjørt gosser. Begynn å huksa fer. Dupp. Men hvis du nu har lyst etter sånn her, så måste du skilja til at hvis jeg bare skriver her var hvis jeg bare skriver han er aldri særst lukkan hona men jeg skriver hona vi edd minns du hva det sier hona vår han er aldri særst lukkan hona vi edd så betyder det noe annet. Han er aldri sett slukan honaskap. Sluka honan, merker det, har OGNA-ed, at ed er en tøtning. Og det er ikke vært en feiler hvis jeg skriver, han er aldri sett mekan til hona, har OGNA-ed, til ratt. Lett jo ikke hva hver sier. Da kan du bare slippe det ut. Jeg vet hva det snakker om. Eller hvis jeg skriver, han er aldri sett lukkan hona, har OGNA. Kvæt? Kan det være rett at skriva edd, og øysen rett ikke at ha et edd? Jeg tror at edd er ikke bare en krusedulla. Og det er en tøtning.
Og det kan gjøre et år til, kan gjøre en år i en av en tøtning. Tenk du etter bort, så gjør det en annen tøtning. Ha? Sitt så danta. Sitt så danta. Men glöm ikke anta. Det er utrolig øvått og bort. Jeg vet som hoksa skulle være kallet bort bare til tid ikke skilja okkur. Bare til tid ikke skilja okkur. Tid som ikke du har hoksa. Tid som aldri hoksa om nekka som helst. Tid som ångat jeg har hoksa 2 tankar. Skulle komme og kalla okkur bort som han ikke hoksa i aravvis. Og så er det vi som er bort. Og du gavast, altså. Så kunne vi bare sitte hjemme og flenne etter tekken til vi da kvarstje alt eller annet. Ikke alt, nei, hva så. Fuck sånn her. Hvis det høyre noe som de ikke har hørt før, og ikke kunne relatere noe til, hadde han ikke hørt før, tog jeg det for kjærst. Hadde han lært ikke i skolen, du kan ikke passe. Nei. Det som vi da bruker for det er noen originaler. Hvorst du hva er en originaler? Du får aldri noe på at noe her. Jeg vokser opp nere i bønnen. Jeg tjekker skjeit båpøyl. Tjekker skjeit båpøyl. Spalte vi dronjer rundt om husene, det var nian i hean. Hva gjør de som smadronger? Fenga i kompik. Sykla i rann. Spalte inn de andre og alt det forskjellige, det var og omgått jeg badna gære. Så vokser man opp akkurat som tanns man er. 100%. Og så snakkade det om at jeg ser allmänna humanister, det var snakk om det at snakk om bøten som traumatiserer og lagt og ditten datten og pilka i vi og dutt. Til tid som pilka vi et holdt atterlige bøten under det. Skritja deg fra sånne mammon og blekka de ødlene badnager og læra deg at bli reppolare. Så växte det upp utan några manliga firmynd. Komma hem och dra inte månader med mamma och pappa. Bära klantor. Pappa ständer i, eller pappa tar ständer i fyrkläder gör nottra med mamma gånger i SS-stulen och spelar kongolar ut. Så inte alltid att ta vidare kanske upp eller ner. Och så är det vi som är i ordan som är bort. Det är inte bara kobort, det är pillbort. Det är väl fyllt. Kvarts morla men det är väl fyllt. Kanske jag kan snacka om dona vid ett och hona vid ett. Ja, men jag vågar inte säga att jag skriva, säger det så. Men hatt det till. Lukka så vel som kostnavur, kladdnavur, bunavur. Det til. Bonadur, klædnadur, kostnadur. Hatt det til. Ja, hvis kostnaver er til, så er kladdnaver til. Kladdnaver er til. Hvis kladdnaver og kostnaver er til, så er honaver og østene til. Og hitt som jeg nevnte. Honaver og donaver. Donaver. Donaver, det er det samme som donan, donaskaper. Eller at dona, han dona i honom. Donaver, det er at dona. Donaver. Det til.
Ja, men hattar en hottur av åren, hattar en åraformur. Hattar til, ja. Eller synes jeg om du skjedda fyrr. Det må ligga fort. Hvis vi bare kunne halda kunne til det som vi tar seg fyrr, ja, så standa vi til sted. Jeg standa ikke sted. Og hvis ting kunne finnes til svenskun og islandskun, så kunne det finnes til føreskun. Særlig at vi har luknande åraformer, vi har som stavnane, vi har alt her, det er point her. Ja, så skriver vi det så, og skriver vi ett her, så mest det her. Skriver vi ett her, ja, så er det tog at det er logisk at jeg gjør det samme merking, samme åraform som kostnader. Og hvis det kostnader og kladdnader til, ja, så er matnader røysene til. Matnader, kostnader, kladdnader, matnader. Mätarskaper. Matnavar skoj, du skildrar det her. Og et skoj, her hon lærte alt som hever vi mæta gjerra, og matna, M-A-T-N-A-ed. Her må være et ed her. Så han ikke edder her, så er den bastardur. Jeg er på om den som er ikke bastardur. Det føres heller ikke. Og det som jeg lurer etter til å gjøre føreskon røsjen. Ordentlig røsjen. 100% opp. Duppet opp. Altså røsjen til å si opp på standa. Rikk. Opp på standa. Ordentlig. Vi vet hva vi skriver. Og et annet. Jeg elsker ikke hva ta øyneste bøkstav som skriver. At det er ikke bare, jeg hater jeg skriver. Jeg elsker ikke hva bøkstav som skriver. Jeg elsker ta det er hikk, 17 oi, hikk, ja, hva er det til? Og så tar jeg void hva det er, så elsker jeg til 17 oi. Jeg elsker det. Og hvert hans sunt, hans sjøvn, at det er her, jeg elsker det. Føler den jo i meg. Ja. Jeg er sterk gav vi først. Og alle myndelig gav vi først. Og er det nekka skil i først King James? Ja, til kommer det til å bruke 100 år til å finne det av. Og tar det av hukte på til 100 år, til kommer det til å si at jo, her var skil i først King James. Kjør så vel.